Å eie ting som bolig og land er noe av det mest grunnleggende, men samtidig noe av det mest kompliserte vi har i samfunnet i dag. Derfor er det stort behov for folk med nødvendig kompetanse til å løse konflikter rundt eiendom og bidra til ønskede endringer. For eksempel når jernbanen skal bygges ut, hvem skal da bistå slik at alle berørte parter får en rettferdig løsning? Eller når byen skal fornyes, hvem er det da som skal utvikle eiendommene? Hvem skal håndtere konflikter om en tursti som krysser privat eiendom? Det er folk som du og jeg som løser samfunnets utfordringer knyttet til eiendom, og som bidrar til å skape og fordele verdiene. Med en master i eiendom får du tverrfaglig kompetanse i blant annet plan, juss, økonomi og eiendomsfag. Ved å velge NMBU får du et sterkt fagmiljø, tilgang til et solid jobbmarked, og muligheten til å komme både tett på studentlivet, og ikke minst det sosiale.